har tatt den før. Men jeg tror jeg tar den rimelig fort nå. Ja. Jeg kan ta meg rimelig fort også. Ja. Alright. Her kan jeg svømme om noen... Ok. Olik. Prospector Olik. Olik med A. Hvor er Sinister Bell-dama? Det er en Sinister Bell-dama. Nei, da er det skummelt. Hvor er hun? Hvor er det der? Men du viser på noen sider hele tiden. Ja. Her står det der. Der. Her er den død. Han hadde 10 blood vines. 10 stykker. Det var en fiende som hadde 10 stykker. Det lønner seg å ta Challenge Dungeons, altså, for det hjelper litt. Hva er det for noe? Jeg følger den.
Ja. Her var det ingenting. Ja. Er det ned der? Var det der i stedet? Nei, den stiger her. Åja. Ja. Ingen stokk. Å, det er ikke noe stokk. Å, jeg fant låse i gang. Jeg fant. Jo, det er en... Det er ikke noe stopp, det er en... fisk. Ja. Det er en pisk. Det er en pisk. Det er en whip, det er en whip, whip, riktig. Ja. Ja. Oh, tombmodul har jeg fått. Tamp-modul, ok. Her er det ikke noe å finne. Da skal jeg ut der igjen. Prøv å finne inngangen. Hva med ut der, da? Hvor er jeg gikk hen? Jeg må bare lure på hvor jeg går. Det er fint ikke der, kanskje. Får du til det, da? Hæ? Men hvor er den utgangen, den? Jeg finner ikke den trappen. Ja, det er bare en labyrint inn. Det er en stige der, da. Dette her er en labyrint. Jeg finner i hvert fall ikke den utgangen. Men kanskje de er da? Jeg vet ikke. Heller Gascon er en av de vanskelige, altså den er ganske hard å begynne med. Der var det en utgang. Der var den plattformen der. Jeg gidder ikke å kjempe mot den der plantefyr. Ja.
Så det var sånn. Eso. Ahora por Stadium. Watch Dogs. Men jag ska. Jag ska ta med mig en sån hjälpare. Så jag kan. En sån Old Hunter. Han är Olaf. Good luck. Denne bossen faktisk ganske vanskelig. Så. Det bare å... Ja, takk. Thank you.